Sykt godt presenteres av smart matlaging med Kokina. Møre drift og renhold, ren kvalitet til ditt arbeids- og produksjonsmiljø. Anlegg og graveservice når det skal graves i Ålesundsområdet. Hei, i dag skal jeg lage en granola. Det gjør jeg fordi at jeg vil veldig gjerne vite hva som er i maten min. Og i jungelen av forskjellige frokostblandinger så er det utrolig lett å spise noe som kanskje ikke er så bra for deg. Så derfor så har jeg laget en som har diktet selv, som jeg synes er veldig, veldig god, så dere bør prøve. Det jeg gjør først, det er at jeg tar eplen, og så bare kutter jeg ut kjernehuset. Og da bruker jeg skall og alt. Og alt det så bruker jeg kjernehuset med, det spørs. Når det er norske eplet, så blir jo dette enda bedre, men i dag så hadde den ikke det da. Så hiver jeg i en slik blender. Og da bruker jeg ca. 3 epler på et fullt brett med granola. Når jeg lager dette hjemme, da lager jeg alltid 3 brett i ovnen, så lager jeg det på varm luft. I dag lager jeg 1, så dere bare får se hvordan jeg gjør det. Da trykker jeg den her helt full. Og så har jeg ned i Fun Light. Den er ikke utblandet, og så er det sånn ca. 2 dl eller noe sånt på en sånn, et sånt brett. Så bare kjører jeg dette her sammen. Da ser det sånn ut som en eplemos. Så tar jeg da et steikebrett. Her bruker jeg sånne hjembrukspapir fra Kokina, det er noe snert der, hvis de skal nok bruke bakepapir. Så er det havrekli. Kokosmasse. Jeg bruker en hel pakke med kanel. Det er fordi jeg er veldig, veldig glad i kanel. Så bruker jeg litt salt. Gresskarkjerner. Og så tar jeg da denne blandingen som jeg har laget. Og så blander jeg den inn. Da smaker dette skikkelig søtt og godt av epler nærmere safta. Sånn at du trenger ikke sukker eller noen ting. Og så kan du bruke det med yoghurt eller på musli eller som topping på smoothie. Så er det viktig å få jobbe dette nå skikkelig godt inn i det tørre. Sånn at alt er vått når du er ferdig. Når alt er vått, da sprer jeg det jevnt utover bakpapiret. Og så tørker jeg dette her i ovnen. Da gjør jeg sånn, og så legger jeg noe mellom, eller setter litt åpen, sånn at varmen slippes ut, sånn at dette tørker relativt fort. Det tar ca. en time, 1,5. Da har det stått ca. 1,5 time i ovnen, og jeg har underveis vendt litt rundt i det, sånn at det er like tørt på alle kanter. Og nå ser det veldig bra ut. Da ser du at eplene tørker ut, og det er blitt helt sånn knusktørt. Da tilsetter jeg tørka frukt. Du kan bruke det du vil, om det er sviske og aprikoser som du skjærer opp, eller i dag har jeg tranebær, gochibær og rosiner. Så hakker jeg litt mandler. Hvis han vil, så kan han ha mandlene inni den siste halvtimen. Det blir også veldig godt, men det glemte jeg i dag. Det blir faktisk bedre. Og da kan han selvfølgelig ha nøtter eller det han vil. Nei, og det kan han i blandingen med. Han kan bruke havregryn, han kan bruke havrekli, han kan bruke sesamfrø. Alt. Det er bare å prøve seg frem, men dine likene er best da. Litt sånn grovhakka. Og så vender det bare sammen med fingrene. Når dette er ferdig da, så har jeg det på et glass, og da står det seg ganske lenge. Sånn, da er det bare å bruke det dere vil. Yoghurt, kesam, smoothie bowl, det som man har lyst på. Og så er det nå bare å tilsette litt granola på toppen, og kanskje litt friske bær. Da er granolaen ferdig. Vær så god for virkelig åpne smaker.